Jeg Anne-Beate Håvin, og jeg prosjektleder for kunstprosjektene I de offentlige rommene I Bjørvika, som Bjørvika Utvikling har ansvaret for. Og vi skal da nå I gang med fire prosjekter, og vi står nå midt oppi et av dem, som vi kan begynne å ane. Det en urkornåker her I hva vi kaller herligheten under disse store luftetårnene I Bjørvika. Her har vi 12 slag med ulike typer urkorn. Til slutt så har vi tenkt at her skal det være et slags bakehus, offentlig bakehus. Og så kommer det tre andre prosjekter, alle I de offentlige rommene I Bjørvika.